Bjarne Toftegaard, nu har du skeiðið her til førjum for Synergi om stress, om strongt. Hva månen av strongt og hva nekva gjera? Månen det at hva nekva gjera. Det kan gjeva strongt hvis man ikke færdrøst det høyla, eller hvis press eller krøn og blir for stor til å gjøre det høyla. Men månen også maten der mestes på. Hvis man bare nekva gjera, det var man sveitast og så videre, det helt fint og det gjør andre, det fortsetter man bare vi. Men hvis man får ondt i mejan og ikke kan sove om nattene og hjertebanken, ja, men så det at det utvidret det til strongt, og så er man nødt til å gjøre akkurat vidt. Og kan man gjøre noe ved strongt eller? Ja, man kan alltid gjøre noe ved strongt. Hvis man finner det tullig nok, så kan man gjøre noe vidt. Og lærer man til å skeiðið her helt eller hvordan? Ja, og skeiðið får man helt konkret ambo som man kan få ut og bruke bøyna ved 18 år. Og ikke kunne bruke amboene. Takk for det.